Stockholm. Jeg heter Jarle. Jeg heter Kjell. Vi representerer beboerne på Myrvold og I ledelsen av Myrvold Vel. Vi veldig lei oss over at kommunen har en holdning som sier at de ikke vil gjøre noe med problemet med parkering på Myrvold stasjon. Vi vet at det mange har problemer I hverdagen. Hver eneste dag har det vært vedvarer I mange år. Problemet bare øker. Lokaltoget kommer til å være en populær løsning på alle fremover miljømessig, og det kommer til å bli bedre nå som lokaltoget blir en realitet. Det skal også senke prisene. Mens vi blir bedt om å kjøre bil et helt annet sted, I stedet for å kunne gå på toget på Myrvold. Hvor mange plasser det her per dag? I dag det 50 plasser, og de fullt klokken 8 om morgenen. Og de som da ikke får plass, de må da kjøre til andre steder I lokalveier, eller ta bilen til jobben og bilen. Jeg synes det veldig trist at kommunen som ønsker å fremstå miljømessig opptatt, ikke tar det på den bilen rett og slett. Det også trist at det ikke tatt oppsatsvar, og da flytter det problemet inn til nærmeste kommunen som da bestemmer for å løse det hele. Hvor mange plasser det behov for? Ja, det har ikke vi beregnet, men det lett å doble antall plasser for hva vi har I dag. Hvordan kan dere doble? Ja, vi lar det enkelt skisse på det, så kan vi se. Vi står her nå, så har vi mulighet til å utvide mot jernbanen og litt lenger opp. Og på denne måten så kan vi doble antall plasser til å parkere. Samtidig kan man utvide også sykkelstativene. Og på den måten få flere sykler. Kan du vise dette litt I realiteten? Hvis du ser langs finna her, ja. Så det en trapp og litt skog. Og det på cirka 10 meter. Hadde man fått bygget ut plassen som gjør at man benytter hele det området, så kunne man fint doble kapasiteten her på Myrvold. Hva sier Jernbaneverket til dette? Vi kjent med at Jernbaneverket ønsker å utvide kapasitet på Myrvold stasjon på lik linje med oss som brukere. Derfor vi veldig trist og lei oss over at kommunen viser en holdning, men også arrogant sier at det skal vi ikke gjøre.